Velkommen til Motherfuckings Illuminati, avsløringer. I denne episoden skal vi snakke om Rob Ben Coltvett Productions. Her Rob Ben Coltvett Productions. Sånn ser han ut. Rob Ben blir happy av å drikke børn. Børn har fire bokstaver. Hva antar fire bokstaver? CSGO har fire bokstaver. Tilfeldig? Jeg tror ikke det. Rob Ben lager CSGO-videoer på sin kanal. Og my motherfuckings bakte potet. Så dere det? La oss ta en nærmere titt. De, da og de, du da og de. Vi hadde dessverre ikke råd til lydfil. Illuminati kan firmet. Husk å trykke abonner og like.